I Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen. Vår Herres Jesu Kristi nåde, Guds kjærlighet og den hellige ånds samfunn være med dere alle. Amen. Kjære bruder og søstre, 9. september har vi feiret velsignelsefesten på Sankt Olav domkirke for siste gang. For 41 år siden, i 1973, ble kirken konsekrert av den apostoliske vikar i Midt-Norge, titularbiskop Johannes Ruth. I dag feirer vi utkonsekrering, desentralisering av dette kirkerommet. Så jeg vil forlese også en dekret av biskop Bernt. Dekret fra biskop Bernt Eidsvik, Canonicus Regularis, apostolisk administrator av Midt-Norge stift. 6. søndag i påsketiden, søndagen 25. mai 2014, feires den hellige messe for siste gang i nåværende St. Olav domkirke i Trondheim. Generalvikar Dom Albert Monska fører etter siste messe på biskopens vegne det hellige sakrament og alterets relikvie ut av kirken og overgir kirken til et liv. Oslo 23. mai 2014, underskrevet Bernt Ivar Eidsvik, apostolisk administrator av Trondheim stift. Så mine kjære, jeg vil fullføre den dekret i dag. Men først det skjer. Vi skal be som siste gang i denne kirke og bli takknemlige for alle 41 år som vi har samlet her, og denne bygningen har også kjempet. La oss be. Allmektige Gud, av levende og utvalgte stemmer, bygger du en evig bolig for ditt majestet. Styrk nådens ånd i dine kjerker, så det folk som er deg tro, vokser og sammenføyet lik et byggverk og følendes i det himmelske Jerusalem. Ved vår Herre Jesus Kristus, din sønn, som lever og råder med deg den hellige ånds ånd, Gud fra evighet til evighet. Amen. Den lesning står skrevet i Paulus første brev til korinterne. Brødre, vi er Guds byggverk. Men den nåde Gud har gitt meg, har jeg lagt grunnvollen som en klok byggmester. Så bygger en annen videre på den. Men hver enkelt får se til hvordan han bygger. For ingen kan legge noen annen grunnvoll enn den som er lagt, nemlig Jesus Kristus. Vet dere ikke at dere er Guds tempel, og at Guds ånd bor i dere? Og ødelegger noen Guds tempel, skal Gud ødelegge ham. For Guds tempel er hellig, og dette tempel er dere selv. Slik lyder Herrens ord. Guds Herre. Halleluja! Han strødde pengevekslernes mynt utover og veltet bordene for dem, og til duekremmerne sa han:
Få dette vekk herfra, og gjør ikke min fars hus til en kremmerbod. Og disiplene mintes noe som står skrevet. Iver for ditt hus skal fortære meg. Men jødene tok til orde og spurte ham, «Hva for et tegn har du å vise oss siden du gjør dette?» Jesus svarte, «Riv dette tempelet ned, så skal jeg reise det opp igjen på 3 dager.» Jødene innvendte, «Det har tatt 46 år å bygge dette tempelet, og du vil reise det opp igjen på 3 dager.» Men han talte om sitt legemes tempel, og siden, da han ble oppreist fra de døde, mintes disiplene hva han hadde sagt, og trodde på skriften og på Jesu ord. Slik lyder Herrens ord. Lovet være Jesus. Kjære mine evangelier, som vi allerede nettopp hørte, det er en evangelium som ser veldig mye om den dag som vi opplever nettopp. Vi er om dem. Og selvfølgelig, det bygger vi på den riktige fundamentet som er Kristus. Og det er akkurat det iver om denne tempel, i den biskopen riktige krefter og makt, og se, vi må rive denne kirke og bygge en kirke på ny. Men, kjære brødre og søstre, vi feirer i dag desakralisering av denne kirken rundt. Bare nu, ikke kirke selv. Det er godt at våre kirke har gjennom 41 år kunnet oppfylle denne funksjonen og oppgaven. Vi takker Gud for hans nærvær blant oss i denne tegn i denne kirke. Vi takker for den tid som er omme og gjør oss klar til det nye som venter oss. Kjære venner, la oss huske på at selv om denne kirke vil bli revet, så vil kirkens forsamling, samt Olav menighet, forbli. Denne flokk som i dag er samlet her, er Jesu Kristi levende kirke. Guds levende tempel. Vi er ikke bygget av glass, dårlig isolasjon, rustende stål eller masse skader i hans best. Nei, sikkert ikke. Vi er et bygget laget av levende steiner. Våre hjørnesteiner er selv Jesus Kristus. Vi er den levende kirke, bundet med Kristi blod og med hans livsoffer. Denne kirke trenger ikke rivning. Denne kirke må vernes om å utvikles. Den vokser ved om å lytte til Guds ord, og gjennom feiring av sakramentene, særlig den hellige eukaristien. Kjære venner, selv om vi river dette bygg, forblir vi Kristi kirke. La oss alltid ha lyst å være, og alltid ha lyst å forbli i denne kirke. La oss ville bygge den først og fremst og i våre hjerter, i kraft av Guds barmhjertighet, og ved deltakelse i sakramentene. Og da vi får en snar utbygging av et nytt kirkerom, så vi kan begynne det tegnet på Guds nærvær blant oss, sånn vil vi bli nye Sankt Olav Damkirke. Så nå vi vil bli takknemlige for det 40 år som vi synger og sammen alle sammen til dem. Oh, my God.
vi takker deg for de alle sakramentene som ble skjedd her i denne kirken. Vi takker deg for velsignelse som du ut denne folk som samlet seg her over 40 år. La oss velsigne oss og gitt oss denne kretten at vi i nye kapell som vi har i foreningslokalet også får denne velsignelse og det er en sted som du er en tegn at du er iblant ditt folk. La oss være Oh.